Hi guys, and welcome back to my channel. En ny junkyard haul. Ta-da! Yes! Så jeg skal ha en nok en junkyard haul. Dere vet jo at jeg, eller hvis ikke dere vet det, så vet jeg ikke hva dere gjør her. Men jeg håper dere vet at jeg elsker junkyard, og jeg har samarbeidet med de i snart 5 år, tror jeg. 4-5 år har jeg samarbeidet med de i hvert fall. Så dere kan jo si at jeg er en big fan av junkyard, og yes. Må jo fikse meg litt for dere. Jeg har en rabattkode, nok en gang, som er AMALIO20 for 20% rabatt hos Junkyard, utenom deals, kampanje, salg, og kjøpe over 500 kroner. So let's get started! Dette føler jeg blir en høsthaul. Ready for autumn! Nå har jeg satt boksen under her. Perfekt, den passer seg akkurat under skrivebordet her. Så da skal vi bare kjøre i gang. Og jeg gleder meg, for dette er New Arm Hole. Start med denne her. Dette er en skinntopp singlet ting. Jeg tok den i extra small, because I have extra small titties. Og jeg tror det var lurt, for hadde jeg tatt den i... Eller kanskje den er litt for liten. Det finner vi fort ut av. Men det er i hvert fall en sånn fake leather singlet ting i topp, crop top. Smack, smack. Du vet hvis man skal prøve å se litt sexy ut og ut på byen og party. Men fortsatt for at man kan ikke dra ut på byen og party, because corona season. Det ser i hvert fall sånn ut. Adjustable straps in the back. And it also has this like stretchy material. Den her er fra Junkyards eget merke. Ikke noe mer fancy pansy å si om den egentlig. Og jeg blir kvalm igjen nå. Dette trodde jeg skulle være en strikkagenser. Hvorfor? Var det ikke det? Nei, det var en vanlig crewneck ting. Men den her er jo veldig sånn høst. Fordi den har turtleneck, lange vide armer, og så er den litt sånn cropped. Men det som gjør den spesiell, er det at bak så har den en splitt. En liten splitt her. Som gjør at litt av ryggen synes da. Of course, hvis ikke du er helt skutt baklengs, liksom. Den her er også fra Junkyard sitt eget merke, og den har pusestoff inni, og så er det sånn her collegestoff, som er sånn kosestoff. Men jeg tror den her blir veldig fin, ja. Fin til høsten og vinteren og sånt. Så jeg bestilte meg en liten G-streng fra 6 Skateboards. Og den her, tenker jeg, den er jo super å ha på seg når man skal ha 6, men vent litt. Jeg tror ikke tissen min får plass i den lille... Altså, herregud, hvor liten! Unnskyld, men hvordan skal dåsa mi få plass i den lille stroppen der? Jeg tror den går som en G-streng på dåsa også, ja. Ja, jeg tok den ekstra små, for det er det jeg pleier å ha i truser, men ja. Den passer sikkert, jeg vet ikke, den bare så veldig liten ut foran der, men det kan jo hende at jeg bare tar feil, liksom. Yes! Her har jeg en t-skjorte fra Homage Tees, som er Snoop Dogg. Og jeg tok den her i large, fordi jeg tror jeg tok den i large, ja. Fordi at jeg ville ha den ekstra svær. Snoop Dogg, som dere ser. Jeg elsker Snoop Dogg, synes han er en veldig flink rapper, og liker musikken hans, og bare hele viben til Snoop Dogg er Snoop Dogg, skjønner du? Alle vet hvem Snoop Dogg er. Hva elsker han? You have a special place in my heart, Snoop Dogg, Dogg. Ok. Jeg bestilte en cropped zip-neck hettegenser. Junkyards eget merke i ekstra small. Som ser sånn her ut. Jeg synes det var bare et eller annet dritfett med den. For det første så er den jo tjukk. Og den har også pusestoff inni seg. Men så hadde den detaljen her. Men jeg synes det var liksom så fet da. Og så har den sånn høy hals. Adjustable thingies. Og det elsker jeg, fordi da kan man på en måte stille på den sånn som man vil ha den selv. Og jeg elsker grått, grått i hettegensere og joggebukser og alt. Og jeg tror den passer eller matcher med den joggebuksen jeg har på meg nå, fra Junkyard. Så den her så bare sykt cozy og digg ut, så den måtte jeg jo ha. Åh, nå angrer jeg på at jeg ikke bestilte 2 i en annen farge, liksom. Dette er en beanie fra Butter Goods. Kan du spørre om noe bedre, liksom?
I love beanies, I feel like a wolf. Ja, selvfølgelig så ser det jo litt rart ut. Jeg føler beanies ser mye kulere ut på gutter enn jenter. Fordi på jenter så ser det ut som at jeg bare er knolletott. Det ser som at jeg er en nisse eller noe. Men jeg elsker i hvert fall beanies. Jeg hater sånne lange, feite luer. Så 1000 poeng for den her. Og Better Goods er jo altså så amazing. Elsker det merket. Men nå skulle jeg ønske jeg bestilte en til i svart. Fordi jeg trenger den. Ok, what the fuck is this? Ja, det her er en turtleneck genser, en vanlig sånn svart turtleneck genser. Den her er litt sånn større, den er ikke sånn sykt stram, men det driter jeg, for jeg skal bruke den uansett under hettegensere, under crewnecks, all sånne her til layers. Jeg bruker ikke den her alene, tror jeg, men den er fra Junkers eget merke, ekstra small, bare vanlig svart turtleneck. Sweater. Nå har jeg bestilt meg en til joggebukse fra Local Heroes, for jeg bestilte jo en i blå for noen måneder siden, og jeg elsker den. Det er en av mine favoritt joggebukser. Så da vil jeg ha den i en grå også, med lilla skrift. Bare en vanlig plain grå joggebukse, fordi det har jeg ikke faktisk. Jeg har en, og den er så stram at rumpa mi blir jo helt enda mer flat enn meg. Er det på utkikk etter et par gode joggebukser som ikke er for lange i beina og alt sånt der? These ones. Local Heroes har så fine joggebukser, altså jeg anbefaler dem så mye. Den her er jeg også i ekstra small. Nei, jeg gleder meg. De har også overdel til joggesettet, men jeg har alt for mange crewnecks, så det er ikke noe vits. Ja, det her ser jo kjemperart ut nå, men det her er en sånn two-piece cutouts genser, skjønner du hva jeg mener? Ja, det er en genser med en arm, og så er det en sånn del med en turtleneck og en arm som du kan sette på, og du trenger ikke å bruke de her sammen. Du kan bruke del for del, for du går an å ta den av. Du får i hvert fall med to deler, og den her har jeg i ekstra small. Den er fra Junkers eget merke. Jeg har ikke prøvd den enda, så jeg vet ikke hvordan den ser ut på, men den så veldig classy og fin ut på modellen hos Junkers, så vi får håpe at det blir det samme. Dette er også en genser fra Junkers eget merke, og det er en mesh genser med som frynser på både armer og i midten. Og det her, tenker jeg, det må jo se bra ut på puppene. Den frynser seg inn hele veien. Hele veien på armene. Nei, den her var kul, ass. Og den her er også i ekstra small. Og jeg tenker sånn, her er jo perfekt nå som du begynner å gå mot julebordsesong og bla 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 bla, ikke sant? Så er det sånne her topper som er sykt fine til å bruke med en skinnbukse eller whatever, you know? Ok, så her har jeg en ny bukse fra Dickies. Og den her er mørkeblå. Skulle ønske den var svart, men den er ikke det. Og den her er i størrelsen 26. Og det er en jævlig kul bukse. Altså, jævlig kul bukse. Jeg kan utility cargo bukse fra Dickies. Det som var på nettsiden er det at den er helt sånn straight leg, som går bare rett ned, som jeg elsker. Dickies er litt for stor i livet, ser det ut sånn. Men Dickies ser veldig bra ut i livet, veldig bra ut på rumpa. Jeg elsker de buksene her. Altså, jeg har jo workpants, et eller annet nummer, husker ikke helt. I love it. Den her var kul, dritkul. Så gleder jeg meg til å bruke den. Så her er en ting som matcher det joggesettet jeg kjøpte eller bestilte for noen ganger siden. Og det er en sånn her, en sånn zipneck i small. Ser sånn her ut, som matcher da den joggebuksa jeg bestilte for litt siden. Den her kan man jo bruke uansett til whatever, eller så kan man bruke den til joggesettet. Nei, og jeg elsker det joggesettet jeg har fra Junkyard. Det er så deilig, og den joggebuksa er sykt deilig. Det eneste er det at den hettegenseren er litt for svær, og jeg synes den ser rar ut på meg. Det er det. Ja, ikke sant? Jeg greier ikke å bestille én joggebukse om gangen, jeg må jo bestille to. Så her har jeg bestilt en lik joggebukse som jeg har på meg akkurat nå, i størrelsen ekstra small, bare en annen farge. Den her er sånn blåaktig farge, akkurat som joggebuksa. Jeg tenkte kanskje tanken min var det at den her passer litt mer å bruke på litt sånn penere ting, så må bruke den litt mer offentlig, i stedet for sånn typisk joggebuksestil som den her. Jeg elsker den joggebuksa sykt mye, og den er bare så deilig, og den ser kul ut, og den ser bra ut, og nei, det her er favorittjoggebuksa mi, tror jeg nesten, altså. Så jeg har bestilt en skinnskjorte-ting fra Junkyard i ikke tradisjonelt skinnfarge, men jo, kanskje det er det det er, egentlig. Nei, ikke svart, men brun, i hvert fall. Den ser sånn her ut, og den tenkte jeg blir sykt kul nå på høsten. Jeg føler at sånn her farge passer blondt hår veldig bra, fremhever blondfargen min.
Den her har jeg small for at den skulle være litt sånn oversize. Åh ja, den ser egentlig bare sånn her ut. Sjukt kul. Jeg elsker jo alt som har med skinn å gjøre, og nå har jeg veldig mye svart skinn. Jeg trengte en sånn brunaktig en også, og det vet jeg veldig inn i år. Jeg gleder meg til å bruke jenke den tingen jeg skal vise nå. Har jeg ønsket meg så fælt siden alle youtuberne som samarbeider med Junkyard har, men som jeg aldri har fått tak i, fordi det har vært utsolgt hele tiden. Som jeg skjønner, for det produktet her er jo altså så sinnssykt kult. Dere skjønner hva jeg mener hvis dere har sett det. Åh, jeg gleder meg så mye! Åh, herregud! Det her er en hettegenser fra Junkyards eget merke i den dritkule tie-dye-fargen her. Pluss at jeg bare elsker hele hetta på den. Den er så fin. Den her skal jeg bruke i dag. 100%. Åh! Og den er så myk! Fyttegrisen liksom! Wow, wow! Wow! Så den ser bare sånn ut. Har sånn lysegrønn, blå, turkisaktig farge og hvit. Den er veldig sånn fint laget. Hvis dere skjønner, formen på den er ekstremt kul. Jeg gleder meg så mye til å ta på meg den her. Dere skjønner ikke. Den her gleder jeg meg til. Så, gud, endelig har jeg fått hendene på den. Og så har jeg en bag. Jeg har bestilt meg en bag fra Reigns. Jeg har ikke noe bag. Jeg har seriøst bare brukt en sånn svær veske med, og en ryggsekk. Så jeg trengte en bag. Og den her ser ut til å være ganske svær. Så det blir digg. Sånn som når jeg skal til Oslo overnatt i helgene og sånt. Så det her trengte jeg så svårt. Jeg har vurdert å kjøpe Dutch bag så lenge. Men jeg synes det er dyrt. Og ja, den er bra, men liksom vært veldig usikker på det. Så sykt deilig å ha bestilt meg en bag. Så er en ting igjen. Og det er en jakke fra Junkyard sitt eget merke. Nei, er det fra Junkyard? Nei, det er fra jakke. Det står bare jakke inni her. Like, look at this beauty. Wow. Det er med hette. Du følger med en hette her, som er ganske svær. Hvis ikke så kan du bare brette ned til at det blir sånn. Skjønner du? Dette er den perfekte boblejakka. Wow. Jeg gleder meg til å bruke den her når det blir kaldere. Fyttegrisen. Den er bare sinnssykt sånn tjukk, og den er tung. Litt tung, egentlig. Som vi sier at det sikkert er jækla mye bra varme i den her. Yeah! Gleder meg! Så det var egentlig alt jeg hadde i denne Junkyard-hallen. Altså, hvis dere likte det, så må dere gjerne gi videoen en tommel opp og abonnere på kanalen hvis dere liker innholdet mitt. Og så håper jeg egentlig at vi bare snakkes i min neste video. Then we snakes on next video. Bye! Since I'm